Jeg en god gammel bransjegutt. På min kalenderplansje det plass til mange bransjer. Jeg ikke redd for å ta i et tak. Jeg jobber morgen, kveld og natt og dag. Arbeidet med turisme i går, tok en vakt i media i dag. Wow, i morgen blir det lager. Min livrett over til et smat, gjerne levert av Peppes. Wow, få penger for å spise. Du har en fast jobb i kommunen din. Du tar ikke oppdrag som maler, kjenner ikke lagrets kvaler. Du ser på meg som en bransjefjokk. Kanskje en dag får du bransjesjokk. Min arbeidsmoral rå, ligger også som et bemanningsbyrå. Wow, de booket meg i morges. Lager og logistikk topp, og turisme drar meg opp. Wow, tre bransjer på en sommer. Burde kanskje vært på bransjetreff. Det gunstig for å bygge ut kontaktparken. Det spenstig. Aktive bransjemøtene litt kunstig, men burde vel ta turen dit. Kan bli gul. Jeg fyller opp min arbeidshverdag med varierte jobber. Wow, tre bransjer på en sommer. Følger mellomlederen som en klegg, så lenge jeg får UB-tillegg. Wow, i henhold til tariffen. En ubestemt sesongkontrakt gir arbeidsgiver makt. Wow, Karl Marx skrur seg i grava. Ringer vikar med butikål, han møter opp på dagen. Wow, og gjør et ærlig arbeid. Vi må ringe vårt verneombud for å få fart i saker. Wow, min rett som arbeidstaker. Yeah.